Jeg er ikke broren din, da. Jeg er ikke broren din. Jeg sa sangen før, ikke regulering. Kan du presentere deg? Kan du presentere deg? Hvorfor det? Takk for at du kunne komme. Jeg hadde jo noe valg, da. Og så hadde ikke jeg vært der nå, som du stod der og snakket til han, da hadde du bare dritt deg. Kan du presentere deg? Ja, Kalle. Kalle, ja. Yes. Ok. Oppsatt i Norge, eller egentlig fra Sverige. Fra Sverige? Ja, jeg er fett ut av Anna Anka. Hva kalte hun deg? Hva kalte hun deg? Kalle Anka. Kalle Anka betyr hun har dukt på svensk. Nei, jeg er ikke noe annen, jeg er en kanin. Det er sånn moran din er annen. Og mora di, han? Ja. Og hva heter hun? Anna Anka. Nå ljuger du. Jeg ljuger ikke. Altså, du er en død ting. Du er en død ting. Jeg snakker for faen. Ja. Du er laget i Kina. Du er laget i Kina. Er du snakker om? Det står bak i nakken din, made in Kina. Hvordan går det, Anna? Hvordan det går, da? Ja. Det er fordi du er en dokke. Du er en dokke. Ja, men det er kult, for jeg elsker Halvdan Syvertsen, da. Nå! Halvdan Syvertsen? Ja. Hva har han med det her å gjøre? Hva har han med det her å gjøre? Når jeg var på konserten av Halvdan Syvertsen en gang, så sa han, jeg elsker dere! Ja.